tusen takk for at det er så mange her i dag. Det er helt utrolig. Jeg skal bare si en rask hilsen fra partiet Rødt, og det er at Rødt har et klart standpunkt når det kommer til pelsdyrnæringen, og det er at vi vil avvikle hele pelsdyrindustrien. Det meste har blitt sagt av tidligere appellanter, men det er én politisk myte jeg vil stikke hull på, og det er argumentene som vi ofte møter om at pelsdyrnæringen må fortsette, fordi det er distriktsvennlig, det styrker næringen lokalt, og det bidrar til alle arbeidsplasser ut i landet. Det samme argument, de som fremmer de samme argumentene, er de samme som har den mest distriktsfiendtlige politikken, og som har ansvaret for den akkurat nå. En levedyktig distriktsnæring er ikke en næring som er kald, kynisk, dyrefintlig, menneskefintlig, men det er en næring som er smart og human og bra for fremtiden. Det å putte dyr i trange bur med uverdig forhold for så å flå dem for det ene formålet, for at folk skal ha et statussymbol rundt halsen å mekke seg med og pynte seg med, er ikke en smart og fremtidsrettet næring. Derfor vil Rødt stå sammen med Noah og alle dere som er her i dag for dyrs rettigheter, for å kjempe kampen videre sammen. Vi gir oss ikke før dyremishandlingen tar slutt. Takk.